ærede president. Regjeringen har med god hjelp fra budsjettsamarbeidet med Venstre og KrF økt satsingen på skolehelsetjenesten. Helsedirektoratet har utarbeidet anbefalte bemanningsnormer for skolehelsetjenesten på blant annet 1 årsverk per 550 elever på ungdomsskolen og 1 årsverk per 800 elever i videregående skole. Har statsråden som ambisjon å legge til rette for at norske kommuner kan nå disse målene? Det å satse på gode oppvekstvilkår for barn og unge er en udiskutabel riktig investering. Gode oppvekstvilkår er et mål i seg selv, samtidig som vi vet at god helse i barne- og ungdomsårene legger grunnlaget for god helse gjennom hele livet. Selv i alderdommen har helsen i barne- og ungdomsårene stor betydning. De fleste barn og unge i Norge har en generelt god helse, men noen har helseutfordringer. Flere studier tyder på at forekomsten av psykiske helseutfordringer blant barn og unge øker. Psykiske helseutfordringer kan ramme alle. Alle har en psykisk helse, men noen er mer utsatt enn andre. For utsatte barn og unge skal få den hjelpen de har behov for, så må utfordringene og hjelpebehovet avdekkes på et så tidlig tidspunkt som mulig. Derfor er det å satse på lavterskel helsefremmende og forebyggende tilbud udiskutabelt riktig. Når regjeringen gjennom flere år, sammen med våre støttepartier, har satset på å styrke helsestasjon- og skolehelsetjenesten, er det et tydelig signal på at vi tar barn og unges helse på alvor. Vi har til sammen bevilget 667 millioner kroner i kommunerammen begrunnet i behovet for å styrke denne tjenesten. I budsjettforliket for 2016 ble det i tillegg bevilget en øremerket tilskudd på 100 millioner kroner til utvikling av tjenesten. De siste årenes store oppmerksomhet på helsestasjon- og skolehelsetjenesten har ført til et taktskifte i veksten i det totale antall årsverk i denne tjenesten. Men veksten har i de første årene ikke vært i samsvar med veksten i midlene. For å kunne møte denne utfordringen og for å sette inn mer målrettede tiltak, trenger vi mer informasjon om årsverkene i tjenestene. I dag mangler vi informasjon om fordeling av årsverk mellom de to deltjenestene, og hvordan det fordeler seg på de ulike yrkesgruppene. På oppdrag fra departementet utredet Helsedirektoratet i 2009 alternative tiltak for å styrke helsestasjon- og skolehelsetjenesten. Direktoratet foreslo som hovedgrep å tydeliggjøre kravene til innhold i tjenesten, subsidiert en faglig normering. Forslagene har ikke blitt realitetsbehandlet i departementet, bl.a. fordi revisjon av forskriften for denne tjenesten er blitt utsatt, først og fremst på grunn av arbeidet med ny helse- og omsorgstjenestelov og deretter arbeidet med stortingsmeldingen om framtidens primærhelsetjeneste. Stortinget har i proposisjon 1 2015-2016 anmodet regjeringen om å utrede en bindende minimumsnorm for skolehelsetjenesten. Helse- og omsorgsdepartementet har derfor gitt Helsedirektoratet i oppdrag å få en bedre oversikt over årsverkssituasjonen i tjenesten, samt å utrede mulige løsninger for og virkningen av en bindende minimumsnorm i tjenesten. Når informasjonen fra direktoratet foreligger, vil det være et godt utgangspunkt for å ta en diskusjon videre om hvordan vi skal nå målene om en enda bedre kommunale helsetjeneste til barn og unge. Ja, takk, president. Først vil jeg takke for svaret fra statsråden. Og det er bra at vi har ambisjoner på vegne av skolehelsetjenesten, for det er viktig. Voldtekt og seksuelle overgrep er alvorlige forbrytelser som vi som samfunn må gjøre enda mer for å bekjempe. Det er alvorlig for samfunnet, men ikke minst så rammer det hardt den enkelte som er utsatt for det. I møte med flere elever så får vi tilbakemelding om at seksualundervisningen på skolen ikke holder mål. En av de tingene som de etterlyser, det er refleksjoner, det å snakke om, det å tenke rundt dette her med grensesetting. For seksualundervisningen i stor grad handler om helt andre ting enn hva er det som er greit, hva er det som ikke er greit, hva er en voldtekt, når skal man si nei. Og jeg lurer på det om statsråden kan si noe om hva rolle skolehelsetjenesten kan ha i seksualundervisningen fremover for å bedre kvaliteten og for å få et litt annet perspektiv enn det som er i dag. Statsråd Høie. Jeg mener at skolehelsetjenesten kan spille en viktig rolle i veldig mye av skolens arbeid. Nå har jo også kunnskapsministeren som sitter her understreket at livsmestring skal være i mye større grad en integrert del av undervisningen som foregår i skolen i hele bredden. Og kompetansen som er i skolehelsetjenesten
jo viktig i den sammenhengen. Vi er også derfor opptatt av at skolehelsetjenesten en tjeneste med også en bredde i kompetanse. Vi har for eksempel vært opptatt av at kommunene skal ha psykologer. Derfor har jo våre partier vært enige om at det skal vi stille et lovfestet krav om. Og det er viktig. Det er også sånn at Helse- og omsorgsdepartementet nå jobber med en egen strategi for seksuell helse, og vi skal også før sommeren legge fram en egen ungdomshelsestrategi. Jeg takker nok en gang for svaret, president. Og vi vil følge opp litt det som statsråden er inne på, det med bredde i skolehelsetjenesten. For voldtekt og seksuelle overgrep er jo noe som også har en bredde i seg. Og noen skoler har jo ansatt politifolk på skolen, ikke nødvendigvis på grunn av det, men for å lage en bredde i det tilbudet som de kan gi. Og hva yrkesgrupper ser statsråden for seg at vi kan rekruttere inn i skolehelsetjenesten for å bidra på det som går på seksuelle overgrep, det som går på voldtekt, altså det som handler om de utfordringene som ungdommer dessverre av og til står overfor. Og hvordan kan vi gå fram for å rekruttere andre yrkesgrupper enn bare helsesøstre og psykologer inn i skolehelsetjenesten? Det er jo først og fremst et ansvar for kommunen som har ansvar for tjenesten, men de yrkesgruppene som veldig ofte trekkes fram, er jo selvfølgelig helsesøstre, men også psykologer, fysioterapeuter, men også personell som har mer sosialfaglig kompetanse. Jeg tror at det er i kombinasjonen mellom disse ulike gruppene at en kan finne gode løsninger. Men da er det også veldig klokt at disse beslutningene er lokalt. Og det er jo en av grunnene til at regjeringen også har vært imot en øremerking av tilskuddene til for eksempel en spesifikk yrkesgruppe på dette området. Så er det jo også sånn at den øremerkede potten som Stortinget bevilget i 2015, den har vi jo nå utlyst som en belønningsordning for de kommunene som kan vise at de har brukt de pengene som er bevilget til frie midler, til rett formål. De kan nå få en ytterligere belønning, og derfor tror vi også at vi her vil se en bedre vekst i årsverkene samlet sett for denne tjenesten i årene fremover.